Ok, det får ikke se noe. Og så må du filme. Jeg prøver Merete. Men du vil bare lukke til noen, så du vil ta grunnen min. Oi, så. Jeg kan prøve. Hva er det for? Filmer du nå? Nei. Ja. Jeg er for høy. Prøv. Bøy deg. Au! Au! Nei, skjønner. Han der skal inn på et sånt rom før han kommer hit. Jeg klarer ikke. Hvis du bøyer deg, hvis du setter deg sånn. Jeg er for høy. Nei, du kan bare sette deg inn på ræva. Og så bøyer du deg alt du kan. Du skjønner ikke.